Søndag og internasjonal V65 fra Jarlsberg travbane. Espen skal servere oss fire spalter, og vi begynner i den første avdelingen, Espen, som er et monterløp på Eldorado Grazio. Det er en meget bra montest som blir i tolvpunkt. Ja, var kanongod sist også. Seks omstarterbærer før den kom av gårde i det sjuende forsøket, og svetta seg opp. Det var godt gjort egentlig å klare å holde hesten i trav der for Josefin Ellertsen. Missunnte ikke den oppgaven, og ikke noen av de andre som var der ute heller. Det var tøft, og det står og veier her nedover hele oppløpet da, mellom Eldorado Grazio og Long Cat Hanover, og så er det Long Cat Hanover som er det nødvendige foran. Hun kjørte jo til der Kolle drøy nesten over runden igjen, og fikk noen lengder, men Eldorado Grazio ga seg ikke og kom tilbake igjen faktisk, så det er en god sjanse for at Eldorado Grazio vinner og løper her. Nummer 10, Corona, den Monté-debuterer. Så det jeg har sagt, og nesten umulig å si hvordan det er. Vi får høre litt på intervjuene der, men det er jo sånn lite spørsmålstegn. Men Eldorado Grazio, det er en god sjanse. Mm. Corona er en bra hest. Det er absolutt, absolutt. Spennende å følge i Monté, men vi prøver oss på Eldorado Grazio. Så går vi til V65-3, og der møter vi på nummer 1, HG Odne, som var veldig bra til seier sist. Ja, kjempegod. Og var bra med ut fra start også. Det står jo innerspor her nå. Er i toppform, HG Odne. Saltodien er rask på innsiden, han bare kjører seg til tet her, Austevoll, og siden så er det voldsomt bra, bare stikker unna de andre, møter litt tøffere lag her nå da, Gravdal-duon, Haffel Kuling, kul stilling, er med i løpet, de har tjent litt mer penger disse her, fem jentefuten for flåten, så det er kanskje et par mål, men inntrykket på Gåden sist var meget bra. Mulig holdepunkt det også? I hvert fall en hest som skal tidlig på og har jo vist form. Det var jo noe løpet gikk jo nå på tid, det er bare fem dager siden forrige løp, så tette starter. Men det er en hest som absolutt er med å gjøre opp om det. Ja. Bra, og to hester som skal være med å gjøre opp det om det i V65-5, det er to NY Symphony og 10 Nuncia. Du mener du holder med disse to på, ja, bongen? Det tror jeg. Jeg vurderte faktisk nummer to NY Symphony som en alternativ banker. Og så det løpet til Nuncia Nestis da, som var meget bra. Vi kan kikke på NY Symphony først, ut av Tåkeheimen sist, så dukker NY Symphony opp. Glamour Tilly TE tar akkurat NY Symphony ned på streken. Har levert gode løp egentlig hele raden der, NY Symphony. Så står fint til her, og det er en god sjanse. Det er nummer 10 Nuncia imot løpet som hun leverte 29. november på Jarlsberg. Det var bra, altså. Så hvis hun skulle finne på å gå feilfritt, er vel helsøsteren til Nuncio. Så Nuncia kommer til å blande seg her hvis hun går feilfritt, men det er det da. Det ser ikke ut som det er så enkelt. 2 og 10. 2 foran 10 på system. Vi prøver oss på det, og så har vi finalen igjen. Det er et hoppeløp, og vi vil løfte fram nummer 7, Spiklyna her, men da må hun holde seg på beina. Det må hun absolutt. Gjorde jo det Nestis da, men da ble det gærent også for Bjørnar. Han kom seg aldri ut fra innersporet, sto innersporet på tillegg da. Satt i innerfila, han kommer seg ut et par spor her på oppløpet, og så tar han en sjanse og går ut litt for tidlig der da på Holm med Porto. Og så blir den diska for denne incidenten der. Det er Fuchs de Luxe som vinner løpet. Spiklyna som har, ja, om ikke overlegen fart, så i hvert fall veldig god fart til å avgjøre det løpet her. I et ganske så åpent løp. En Diana GL kommer ut etter en liten pause. Du har Ni Monster Merete som vant sist. Slo da Kjølstad-jenta, den andre bjørnerød traveren i feltet i det løpet, så noen kan være med her, men 7 Spiklyna, det er fort en vinner, feilfritt. Ja, bra, så er det internasjonal V65, så det blir bra trykk i spillet. Svenskene er med, og bongene, de må være levert innen klokken 18.15.